Ja, da ble det en liten skuffelse vi sluttet året med. Ja, det var kjedelig, men det ikke så mye å gjøre med det nå, men vi fikk ikke helt til det vi skulle gjøre. Vi fikk den starten vi ønsket oss. Ja, da, den første, frem til de skåret, så var vi med og følte vi hadde full kontroll, så det er litt kjipt at vi ikke skårer på de sjansene vi har, sånn at vi kan få kampen inn i våre spor. Vi skulle være kynisk, men vi begynte jo å styre kampen så mye at vi ble overmodige, eller? Var det sånn? Ja, det er kanskje det. Vi er ikke vant med å spille sånn, så det er vel kanskje ikke oss helt ennå, så vi må være litt flinkere og så, ja, få satt sjansene vi har i begynnelsen, sånn at vi får kampen inn i våre spor. Det er det vi ikke fikk det i dag. Og når de får 2-0 der, da har de nesten gitt opp. Ja, altså, vi fortsatte egentlig å være litt kyniske, men som jeg sier, så er det ikke helt oss ennå, så vi må øve mer på det. Kan vi bruke det her som en motivasjon mot neste år? Vi har litt å gå på. Ja, det er selvfølgelig, men samtidig har vi tatt store steg, og vi viser at vi er i hvert fall på vei, og vi har kommet oss inn i Europa League og fått kjenne på nivået, så her må vi selvfølgelig lære av det vi har gjort her, og være kanskje enda mer kyniske, så vi har mye å gå på. Ja, for vi har jo ikke vært langt unna i alle kampene. Neida, vi har vært nære, men samtidig så viser vi at vi ikke er helt der, når vi ikke klarer å score på sjansene våre, så at de andre gjør det når vi sliter med å gjøre det, så ja. Men som du sier, vi er jo nære, vi er jo det.